Hei sann, party people. Dette er prosjektet her. I dag så det høydepunkt. FA Cup. Kvartfinale. Manchester United mot Fulham. Så forrige kamp der da Manchester United slo Real Betis 1-0 på bortebane, skåret Marcus Rashford. Så vi møtte Fulham med FA Cup. Vi klarte å slå Fulham med sist gang, men Fulham er fortsatt et godt lag under manager Marco Silva. Mitrovic, Willian, og så alle de andre gode spillere til Fulham, og Leno der i mål. Så dette kommer til å bli en tøff oppgave for Manchester United. Men de har jo klart å stabilisere et lag forrige kamp på Real Betis. Hopefully ta med seg god margin into today's game. Så hvis Manchester United klarer å slå Fulham ved å sikre billett til semifinalen, ville det vært helt supert for Ten Hag's Empire. Finger cross. Are ready people? Tid for FA Cup. Manchester United versus Fulham. Here we go. All my life has been about chasing. Skal vi se. Håper jeg skulle ned litt på grunn av commercial crap. Der er vi i gang. Fuck's sake! Of course, Mitrovic. How the hell are you supposed to stop this guy? Gode spiller, Mitrovic. Passning av lagkamerat til Fulham. Sør nå. 1-0 til Fulham. Kom igjen, Manchester United. Fokus! Frispark til Fulham. Oh, holy shit. Stor sjanse. Feberredning av David Hea. Her er det bra, Spanish Dave. Kornet til Fulham. Og så er det utenfor. Holy shit. Nå må vi ha mål snart. Hvis ikke så er vi ute av FA Cup. Fokus, Spanish Dave. Go, go, go! Kjør, Anthony! Sancho! Søren! Er ikke det straffa? Det traffer William, men hvor var det? Var arm eller kropp? Ja, det der skulle være straffa vel. Få se. Ikke noen tvil. I følge VAR. Skal se. Marco Silva fikk rødt kort. William fikk rødt kort. Og nå Mitrovic på rødt kort på grunn av dytt av dommeren. Og der skårer Bruno Fernandes. Utlignet til 1-1. Vi er tilbake. Nå er Manchester United av ball. Bra passning. Sancho til Luksa. Juhu! Sabitzer! Herlig, siden han fikk endelig scoring i Sabitzer første mål som er slags spiller. Det er jo ikke noe offside der, altså. Det tok ikke det. Her kommer Red Devils. Fernandes! Boom! Punkterer kampen. 3-1. Herlig bra dag for Manchester United. Perfekt åpning av Fernandes. Boom, rett i det maskene. Fikk bra passning av lagkamerater. Ten Hag just nodded at me.
Det var herlig bra kamp av Manchester United. Jeg vet ikke hva i helsike det der Fulham-trener prøvde på, protesterte der i straffesituasjonen. Ja, mulig kanskje var armen til kroppen, men hvis du ser reprisen, det traff Willian armen der. Og ikke bare det. Kan man vite om vi ikke prøver på å vise at det er badass? Nei, men når man dytter dommeren, da er jo dumbass. Når dommer sier det er straffe, så er det straffe til Manchester United, og det er rødt kort. That's it. Hvis noen andre mente at var det referees support Manchester United som en favorite team, you are fucking idiot. Det betyr at you have never watched football before, or you are jealous like a full cocksucker. Sharpings. Nobody got time for that, crybabies. Well, men det kunne være litt skummel der hvis Fulham hadde ledet hele veien til 90 minutter, men Manchester klarte å score 3 mål og snu kampen fra 0-1 til 3-1. Så nå har vi sikret billett til semifinalen. And I know that Manchester møtte Brighton next couple of weeks, eller 3 weeks. So for now, Manchester United lader batteriet til next game. Hope you liked the video, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe. Dette er prosjektet, jeg sier. Ses neste gang, neste video. Neste video, glory Man United. Boom, boom, bam! Ha det! Thank you.